Vi bor I et land der alle kan bli akkurat det de vil. Hvor man kan dyrke interessen sin. What is the reason Norway is getting new fighter jets, 52 of them, and new advanced submarines and surveillance aircraft? What do we as a nation wish to achieve by all this? What do we want to happen? The answer is nothing. Absolutely nothing. Si det vi vil, og bli det vi vil. Men vi kan være enige om noe. Vi heldige, vi som bor her. Og vi har mye som verdt å ta vare på.